er det like før det braker løs her i Seefeld, Øyvind. Det blir gøy, det. Ja, nå blir det veldig gøy. Det er VM begynner ordentlig i morgen. Sprint for damer og herrer. Norge, enorm stor gullmulighet på herresiden, og på kvinnesiden er det helt åpent. Så det er noe alle må få med seg. Vi skal tilbake til sprinten litt senere, for vi må ta det som har skjedd her i dag. Det har vært kvalifisering for de mindre nasjonene. Hvordan opplevde du det? Nei, vi sto jo og intervjuet de fleste av disse her i mål. Vi var litt interessert i å høre forskjellige refleksjoner. Og det er mye, holdt på å si, mye rart der ute. Mye idrettsglede. Noen som har litt rare unnskyldninger, andre som har veldig godt humør, og så er det litt dårlige engelskkunnskaper hos noen. Så det er for så vidt greit, men morsomt å følge med, var det. Aller først skal vi se hvordan det så ut i sporet. Oi. Niklas Dyrhaug der som... Uffa meg. Her får vi se hva som... Nei, har vi vel... Han har knekt... Nei! Oi, den går tvert av. Hæ? Ja, han har knekt skia. Og så... Nå, det må jo være knekt fra, ja, han er knekt fra før av, ja. Uff, tungt når du nærmer deg mål og... Ja, jeg er her. Og her er det... Her er det... Her lukker jeg for vår tidligere. Ja. Min... Oi. Det er ikke rart han har festet. Ja, det er ikke rart han har festet når han har kladdet voldsomt på for flere av oss. Oi. Uff, ja. Det er ikke klart. Ja, og når det har gått litt dårlig, så er det veldig viktig med en god unnskyldning. No, I have a little bit problem with my stomach, so I don't feel my form is for the best. I don't know, skis doesn't work how I need, so. Oh, the ski didn't work? Yeah, and my body too. Are you happy with the race? Not so much, because I'm ill and I couldn't do much. Oh, most of the country have about 9 months snow and they train hard. What was your problem? I have a headache and it's not good for start. I feel not good. It was very hard and it's so hot, so I didn't really have like air for breathing, so. My nose is bad, my breathing is not good, and I wasn't in form at all. And I wasn't racing good. I wasn't feeling good. Ja, her var det mye rart. Ja, altså, jeg synes at når det er det været vi har her, så du må først og fremst skylde på deg selv. Skia, tja, altså, jeg skjønner at det kan klabbe litt, men hvis du ikke er i form når du kommer hit i et VM, så må du kanskje trene litt mer i forkant, det er mitt hovedråd. Tror du en gjennomsnittlig nordmann hadde klart seg bra her? Ikke en gjennomsnittlig, men en som går mye på ski går bedre enn de dårligste der, men de som går fortest, de går ganske bra, altså. Så de aller beste der, de skal man ikke kimse for mye av. Hvordan hadde du klart deg? Jeg hadde gått sånn som han meksikaneren, tenker jeg, som endte sånn 13 minutter bak. Det er altså sprint her på torsdag. Det blir mye snakk om oppløpet her. Hvorfor det? Nei, det er jo fordi at tidligere så var det veldig, veldig kort. Da var det sånn at hvis du kom først ned bakken, så var du i praksis vinner. Nå har det blitt fjernet et hus av alle ting i oppløpet, som gjør at det er 40 meter lenger. Så nå mener jo de som har peiling på det at du må være blant 1, 2 eller 3. Da er du med i gullkampen. Hvis du kommer bak det, så er du for sent ute. Men oppløpet, det går liksom slakt oppover. Hadde vært Tour de France, hadde vi sagt, dette er en spurt for Tour. Men jeg tror det er en spurt for Klæbo også. En av de som virkelig har peiling, det er Fredrik Aukland, og vi skal høre hva han tror om sprinten. Jeg mener at Kristine Stavås Skistad, tross sin unge alder og liten erfaring, er den største favoritten til å vinne sprinten. Og grunnen til det er at hun har ekstrem fartskvaliteter. Hun klarer å kunne ta teten ut, kan styre feltet. Hun er uredd, offensiv, og hun er uhyre rask på det oppløpet, og derfor tror jeg hun er gullfavoritt. Fortell litt om de taktiske egenskapene hennes. Ja, hun har stor akselerasjon, hun klarer å bevege seg raskt fram i feltet. Det gjør at hun har muligheten til å kunne styre feltet litt sånn som hun ønsker. Også har hun en ekstremt høy toppfart, og det gjør at hun har kvaliteter som passer perfekt til VM-løypa. Hva kan vi si om det hun viser, både for media og i skisporet og det som er? Nei, en uredd offensiv løper det, og vi har sett det før at det kommer folk omtrent fra intet og vinner VM-gull. Jeg synes det ville være veldig overraskende hvis hun slår Stina Nilsson og de andre svenskene, men hun er på vei oppover, og da vet man aldri hvor mye bedre man har vært enn før, så hvis det skulle skje, ingenting hadde vært bedre. Norsk skisport trenger profiler, hun er en potensielt ny stor profil. Det er altså sprint som er første medaljemulighet her i Seefeld. Sprint, det har det også vært i VGs kjendisleker, der Marcus Bailey vekker oppsikt med sin litt spesielle stil, uten staver. Det er fantastisk!
fast. Det er jo paska gå. Hva er det? Det er jo ikke skihåg det der. Det er jo noe helt annet. Det er jo enorm innsats. Altså, det blir så lett at den velger å gå uten stala for den. Dere er jo nesten litt herselig å se på når det er overlegen for til resten. Se det killerinstinktet, altså han går kun for gull og han ser på mållinja og han tenker bare gull. Jeg er imponert. Ikke rart de ler av den teknikken der. Nei, når du har staver tilgjengelig så bør de brukes, og det som overrasker meg litt er at han likevel vinner sitt hit, så de han går mot de må i hvert fall skjerpe seg. Som dere ser, nå er vi i C-felt. Ikke alle hadde en like lett reise hit. Dette er historien til NTB-fotograf Terje Pedersen. Du startet mesterskapet, Terje, på dramatisk vis. Kan du fortelle hva som skjedde? Nei, det var et kamera og en bagasje som falt ned i hodet på meg når naboen skulle åpne hattehylla. Og da ble det sår i hodet. Kan du vise frem resultatet her? Det ser jo voldsomt ut det her da. Ja, det var ikke så voldsomt som det ser ut. Det kan jeg lov alle at det var litt blod bare, ikke noe mer. Så ingen skader, ingen ellers. Du har to plaster i panna i dag også. Ja, det er tilfellet skal begynne å blø. Men gjorde det vondt, eller? Det gjorde vondt der og da, men det gikk fort over. Så ikke noe hodepinne, ikke noe ting etterpå. Hva var det første du sjekket etter at kameraet falt ned? Om det virket, selvfølgelig.